tillit jo litt sånn et vanskelig ord når du snakker om KI, for jeg har nok ikke tillit til at språkmodeller alltid gir et korrekt resultat. Jeg tenker vi må være bevisst på det at de foret på enorm mengde informasjon, og de på en måte, det jo det et dataverktøy, så de på en måte beregner jo ikke selv tenker jo ikke selv, så det på en måte, de gir ut den informasjonen de tror du på jakt etter, eller den som mest sannsynlig, og det fordommer innad i språkmodellen, og det på en måte må være bevisst, og elevene må også på en måte ha en veldig bevisst holdning til at de må gjerne ha flere kilder, sånn som vi har lært i før, at du bør bruke minst 2 kilder for å være sikker på en sak. Og jeg tror at det mye av det vi jobber. Nå blir jo språkmodellene bedre og bedre og bedre, men samtidig så det jo det mulig å manipulere, og det finnes masse forskjellige metoder på det også, og det nok noe vi kommer til å se mye fremover, den der det blir bevisst manipulasjon av disse språkmodellene også. Jeg redd for eksempel USA og hvordan de etter hvert kan forme sannhet og bruke språkmodeller til det, eller Kina eller andre som måte kan bruke språkmodeller bevisst og få frem en type sannhet. Så det jeg litt bekymret for. Men jeg synes språkmodellene blitt mye bedre, sånn som de var i starten også, med det var mye svar som nødvendigvis ikke var riktig. Så jo det på en måte blitt. Men jeg vil aldri bruke språkmodellen for eksempel som søkemotor til å finne meg. Da vil jeg på en måte være sikker på at jeg har riktig informasjon.